skal si at jeg nesten 2-3 ganger i uka så starter jeg alltid med å tøye på låra mine eller rumpa mi, skal jeg si. Det har jo noe med de der litt sånn halvveis ryggproblemene jeg har, er at, og det gjelder egentlig alle mennesker, og spesielt de som har blitt litt eldre, så kan det bli sånn stram i rumpemuskelen, og det forplanter seg opp i ryggen. Så den her øvelsen her sånn, nå tøye rumpa, ikke sant? Det har hjulpet meg veldig mye. Jeg husker tilbake i 2008, da var jeg jo veldig, veldig stiv i låra. Så var det sånn at jeg nesten ikke tørte å hoppe av båten, fordi jeg var redd at låremuskulaturen skulle ryke. Og så begynte du å tøye og massere meg. Jeg tror kanskje det var tøyingen som var det viktigste. Det var det. Så, altså, jeg føler meg mye yngre i kroppen nå enn jeg gjorde for 10 år siden. Og det på grunn av tøyingen. Nå kan jeg hoppe fra 2 meter og rett ned på fjellet, ingen problem. Så jeg fortsatt med den tøyingen. Jeg begynte vel kanskje da 20 år for sent, men det er aldri for sent, så... Nei. Jeg tar egentlig bare den her, og så sånn på forsiden av låret. Ja. Det hjelper også til å få mer separasjoner i låret når du skal på scenen. Så jeg gjør det her litt mange ofte, og det funker bra. Da tenker jeg skal begynne å kjøre. Går du å ta noen massasjer og sånn nå, eller? Sjeldent. Jeg er litt på tida. Ja. Men ta litt massasje. Jeg tok litt massasje før jeg skulle konkurrere og sånn i høst. Ja. Så vi begynner å kjøre brøst. Jeg pleier nesten å kjøre alle øvelsene, og så kjører jeg på en måte 2 rolig sett først. Og så tar jeg 2 knallharde sett. Og så på neste øvelse så blir det bare 1 rolig og 2 knallharde. Ja. Du presenterer din treningsmakker da. Ja. Sander blir snart 18 år. Ja. Har stilt i mensfysikk i Sandefjord og NM. Var det NM? Ja. Supertalent. Kjempebra å trene sammen. Altid gir alt. Flink til å hjelpe til. Følge med. Det er det man trenger. Så selv om jeg er sterkere enn han, så har jeg på en måte veldig mye sånn, mye hjelp psykisk. Så det er helt... Det var det du snakket om i sted, noe som gir deg god energi og... Ja, positiv energi. Ja, ikke sant? Så det er det handler mest om. Noen som er til stede. Og ikke prate for mye. Nei. Her er egentlig bare oppvarming. Ja. Okay. Det er ikke noe sånn 200 benkeforsøk lenger? Nei. Jeg er livredd for å røkke like brøstet, så... Men jeg tok 170 benk her, part 3 repetisjoner for ikke så lenge siden. Ah. Jeg har kjørt litt benk i det siste. Det er gøy å kjøre benk, men jeg skal ikke makse. Og så legger jeg stangen helt sånn. Og stopper. Ikke som jeg gjorde i gamle dager. Ja. Jeg slutter den. Rolig og kontrollert. Ferdig med de 2 dårlige setene. Jeg får kjøre 2 braser. Jeg hater egentlig hantepress. Det er så slitsomt å få vekten opp. Men det er en bra øvelse. 1. 2. 3. 4. Kom igjen. Ugh! God damn!
Ni. Hjelp meg, Tote. Opp. En. Kom igjen. Ja. En til. En til. Kom igjen. Ja. Boom. Jeg liker slik at du setter den på plass. Tror du får ta tre sett, tre harde. Ja. Det er ett litt tyngre nå, så går jeg ned tilbake etterpå på siste. Hankerpress er et helvete. Men det er en god øvelse. Det er et eller annet slitsomt med å få de hankene opp til. Mer fram. Det er knallform. Tenk deg bare overkropp han der da. Ja, du må det faen meg gjøre. Han er helt fantastisk. Det er kanskje bare... Det er jo det som gjelder med bygging og alt, men det er jo helheten som er viktigst. Pent ansikt på toppen. Det var det faren min sa til meg da. Du kan i hvert fall prøve å få en fin kropp. Men, sa han det? Seriøst? Ja, ja, liksom det. Jeg vet ikke helt hvordan han mente, men han sa det, og jeg tenkte sånn, hvertfall han sa kroppen din er det eneste du kan gjøre noe med. Så det fikk jeg høre i ung alder. Jeg kjørte mye armbøyninger i tenåra. Kjørte mye armbøyninger. Og litt sånn bullworker, som faren hadde. Ja, riktig. Sånn statisk trening. Ja. Neida. Men, ja. Hvordan går det med bicepsen din at du regner? Ja, det går fint. Den ble operert på plass og er blitt 100%. Hadde en liten skade. Jeg har litt svakhet i den høyre armen fra før. Men den ja, bare gå
Det er en ting jeg har lært meg. Det burde jeg ikke si engang, men altså, prøv aldri å fokusere på egne svakheter. Det får andre finne ut. Men det går veldig bra. Det er bra. Egentlig så skulle jeg ikke begynne å trene for fullt nå, for det er bare 6 måneder siden nå. Nei. Så at jeg tok 275 mark for 2 måneder siden er litt i overkant, men det gikk bra. Tørre skråbenk. Men det som jeg kunne godt tenkt hadde lyst til å si om brysttrening da, er at jeg påstod at de første 2 årene jeg trente, fikk jeg aldri pump i brøstet. Så det var veldig vanskelig å pumpe i brøstet, men til slutt så begynte jeg å få kontakt med brøstet, og da begynte det å vokse. Så nå har jeg ingen problem med å få kontakt med brøstet, men det er en treningssak, og noen muskler får man kontakt med lettere enn andre. Den øvelsen vi skal kjøre nå, kjører jeg skråbenk. Der legger jeg veldig mye vekt på å prøve å få kontakt helt oppi øvre delen av brøstet her. Da kjører jeg ganske smalt grep. Albuene den veien. Kommer helt oppi haka. Og så trykker med den øvre delen. Det funker veldig bra. Begynner på, han må legge den. 60 kilo bare. Nå tar vi først et sånn. Nå kaller jeg det ikke oppvarmingssett, for den er jo varm, men jeg kaller det for et tilpasningssett. Et tilpasningssett, og så 3 harde sett. Smalt grep, albuen tilbake. Toucher haka helt ned der. Presser med øvre delen av brøstet. Boom. Rolig ned. Trykk opp. Kom igjen. Med. Det var bra. Enda lenger opp. Her. Der ja, sånn. Boom. Ta der. Ja, du tar der. Kjenner du? Jupp! Bare en til. Boom! Du får bra kontakt, gjør du ikke? Ja, jeg følger det. Han er veldig flink til å trene. Bra. Nei, jeg fikk jo ikke kontakt med brøstet før jeg var 30 eller noe. Men, og da kom det også. Men gjorde du noe for andre? Nei, jeg prøvde å jobbe med det, alltid kjørte brøst og fikk pump i skulderen, sliten i triceps. Men nå klarer jeg liksom et eller annet, jeg kan klare å få pump i brøst uansett. Sa, og ryggen er også vanskelig, men jeg klarte ryggen før brøstet da. Ja. Problemet med å kjøre ryggen er at du ofte får sliten i armene. I ryggen så må du finne den der og prøve å bevege mest mulig bevegelse i skulderbladene. Mm. Og minst mulig i armene. Så på ryggen så har jeg også sluttet å strekke helt ut. Jeg stopper der. Og nesten ikke beveger armene. Da begynner vi med de 3 harde setta. Da kjører jeg alt jeg kan, og så får jeg hjelp på 2-3 stykker. Ok, yep! Med. Ja da, bare om jeg ikke blir feit. Sein. Når jeg bygde huset, da ble jeg heller ikke feit, men da ble jeg kvapsete. For da spiste jeg på Burger King 2 ganger om dagen, i 10 måneder. Og så trente du ikke? Jo, jeg trente. Ja, du gjorde det? Jeg trente 3-4 ganger i uka, dårlig. Men jeg trente, spiste dårlig mat. Og når jeg da begynte på diet, for å stille i VM i fjor,
Da begynte, fy faen, det krampet, begynte jeg. Jeg brukte 7 måneder på å komme i form igjen. Så det var en kombinasjon at jeg var dårlig i form, og at jeg kanskje ble litt eldre da. Enda smalere. Her, se. Kom igjen. Trette. Yep. Yep. En til. Yep. Ser nå fokuserer vi på øvre delen av brystet. Vi tar 2 øvelser på øvre delen av brystet. Jeg har begynt å bli veldig flink på det på ryggen også, at jeg har deler inn tjukkelse og bredde på ryggen. Det er veldig mange som ikke tenker på det, men ryggen, man bør egentlig prioritere, altså hvis tjukkelsen som på en måte kanskje er mitt svakere punkt, mer enn bredden i hvert fall, så kjører jeg alltid 2 øvelser på tjukkelse i ryggen først, og så 2 øvelser på bredden til slutt. Mm. Også, men når det gjelder brøsten så prioriterer jeg både øvre delen, så noen ganger så kjører jeg vanlig benk og sånn først. Mm. Varierer litt fra gang til gang, eller? Ja, ja. Det var en periode jeg prioriterte øvre delen, men nå synes jeg egentlig ikke jeg trenger det. Kom igjen! Jep! Kom igjen! Hold med 4 jep. Jep! Tote! Jep! Tote! Kom igjen! Jep! Tote! Jep! Jep! Ja, bra! You can always do 2 more reps. Jep! 2 til. Ja, og så siste. Ja! Det er veldig bra gym det her. Veldig bra luft, du merker det. Mm, veldig bra. Skikkelig bra. Husk på at det er 25-26-27 varmegrader ute. Mm. Her er alltid perfekt her inne. Er du trener fast, eller? Jeg trener mest her. Jeg trener litt rundt. Trener litt på i form sammen med Raimond, og så hender jeg på progym i Skien, og hender også inn på ordentlig gym i Asker og sånn, men det er bra her, veldig bra her, og så bor jeg jo 300 meter fra. Ja, ikke sant. Så bra. Og du kjører bil hit? Bil kjører vi. Og det er jo først og fremst fordi man har med seg så mye utstyr, ofte. Så jeg, ja, det er forresten en ting som er ryggen min og sånn, så jeg veldig nøye med hvordan jeg bærer ting. Så hvis jeg er på butikken og handler, så uansett hvor lite jeg kjøper, så har jeg alltid 2 poser. Så ikke jeg blir skjevt. Så jeg kan ikke gå med den baggen 300 meter. For da, den må jeg ha i en hånd, det går ikke. Det var noe av de dummeste jeg har hørt. Kom igjen. Bra. 5 igjen. Kom igjen. 1. Ferdig med. Jep. Kom igjen. 2 til. Jep. Jeg klarer ikke mer. Ja, det var dårlig. Så vi tatt en til. Ble jeg sur på meg selv. Jeg må jo få lov til å si at jeg ble bestefar denne uka her, eller stemmer. Under en uke siden. Gratulerer. Ja, takk, takk. Så da, bestefar for første gang igjen. For første gang, ja. Ja. Så det var gøy. Ja, det skjønner jeg. Så, sånn har det vært for ungene jeg på det hver gang. Det, man blir jo nervøs at det kan gå et eller annet gærent, altså. Men alt gikk bra med mor og barn. Godt å høre. Så det er god følelse. Mm. Kom igjen. Ja. 3 til. Kom igjen. Jep.
Grandpa. Jeg er veldig opptatt av at man legger en plan, følger planen og gjennomfører, selv om det kanskje er litt man må gjennomføre. I fjor så trenet jeg andre sønnen min til NM i roing. Han brakk armen 2,5 uker før NM. Og bare skjærte vi av gipsen, og så rodde vi NM uansett. Gjorde du det? Og han vant. 2,5 uker til ham. Han var så jævlig god at han, selv om det ble litt dårlig, så holdt det akkurat. Vant med 1 sekund. Mora var stein gjerne når vi hadde skjært opp gipsen. Men det gror. Hvis du brekker noe, så gror det på en uke egentlig. Du må bare ikke ha noe røkke eller ha noen kraftige bevegelser. Så. Hvor lang distanse var det her under det? 500. Det er samme jeg trener den andre sønnen på nå. Så, men vi får se hvordan det går. Det er 7 måneder igjen. Så nå har jeg begynt å ro da, selv for å motivere han. Så, ja. Kom igjen. Alt når jeg trener, så liker jeg når folk skal hjelpe meg at de tar på meg. Jeg kjenner at jeg får hjelp. Og som jeg nå skal ta på hendene hans, han tar på hendene mine. Det funker veldig bra. Noen ganger så kan man bare legge late som man hjelper også. Det er et eller annet med huet. Det blir sånn psykisk, jeg. Ja, det begynner å bli varm. Det begynner å bli gøy. Sett den i bånd. Kom igjen. 2 3 Kom igjen. Jep. Strette. Kom igjen. Jep. 1 Jep. 2 Strette. 2 Sist nå. Jep. Ok. Nå ta deg t-skjorta, sånn, kom igjen. Ta deg t-skjorta. Ja, ja. Der, ja. Kom igjen. Jep. En til alene. Jep, 2 til. Jep, 2 til. Jep. Kom igjen. Boom, siste. Jep. Pust helt ut sånn at du får fram magen. Der! Sånn skal du stå. Blir mensfysikk på deg etter hvert også? Som på gamle dager? Ja, nei, altså jeg har vurdert den der classic fysikk da. Men jeg så jo det at jeg kan maks veie 92 kilo. Ja, da sliter du litt. Så jeg må ned 18 kilo fra det jeg veier nå. Det er litt mye det. Det går an. Det går an. Jeg har ikke noe lyst da. Nei, det skjønner jeg. Men det er klart at jeg er på en måte litt liten for sånn skikkelig bodybuilding, og så blir jeg litt stor for det da. Men hva var det du veide første gang du stilte i byggen? Var det ikke 95 noen sted? 94. 93,5. Ja, ja. Ja, ikke sant? Men der har du på en måte det som jeg sier med sånn der å sette seg mål og gjennomføre som er min styrke da, på en måte. For da, jeg, i 2007 så fikk jeg jo tredjeplass i NM. Da gjorde jeg noen feil siste dagen. Jeg var ikke 100% i form. Så hadde vi en fest hjemme hos meg. 2 uker etterpå, du var på den festen. Og da latet jeg som jeg var full. Jeg var vel ikke så full som jeg latet som, men da hadde jeg kjøpt en sånn dampkoker. Og så sa jeg at jeg skulle spise 700 gram kylling og 300 gram ris hver dag. Og da gjorde jeg det i 365 dager. Og da vant jeg NM. Et år etterpå. Og gjennom 100% for det. Man må bare, noen ganger så må man bare gjøre det akkurat sånn. Følge planen. Det var gøy. Så, og så ga det resultater også. Ja, ikke sant? Du vant overrollen i Sørlandsmesterskapet først, og så NM etterpå. Stemmer det. Det var kjempegøy. Og da, men da var jeg grisform, men jeg veide ikke mer enn... Tror jeg veide inn på 93,5. Og det var nesten sånn at det var litt sånn flaut. Jeg veier jo ikke mer enn det. Jeg bare holdt, ikke si det til noen. Men på scenen så det jævlig bra. Ja, ja, ikke sant. Vekta har ingenting å si sånn. Det var gøy, det var god form da, så...
var vel egentlig ikke bra form året etter, men da ble jeg slått av Øyvind Fjellseth. Ja. Mm. Ja, det var gøy det. Ja. Det er så jævla lett, da. Er du aldri lei? Jo, jo. Jeg blir lei. Men ikke så lenge av gangen. Så da trener jeg heller bare litt dårlig i en periode. Men jeg er veldig sjelden at jeg ikke trener. Jeg trener alltid litt uansett. Du tar aldri helt fri en uke eller noe sånt? Nei, aldri. Så hvis jeg er på... Men jeg tar det med ro. Før så var det sånn at hvis jeg var ute, på, ute og reise, så var det, sånn det første kom på et nytt sted, så var det sånn, hvor er maten, hvor er gymmet, hvor er maten. Men sånn er jeg ikke nå. Jeg er ganske avslappet, men jeg trener. Finner et sted å trene, i hvert fall et par ganger i uka, selv om jeg er på ferie. Mm. Men det er et eller annet med at man... Ja, det er det som er riktig for meg. Mm. Da sover jeg best, da spiser jeg best, altså det henger litt sammen. Mm. Men samtidig så... Det er jo noen ganger... Jeg tenker på hele det opplegget her som nesten en sånn forbannelse da, også. Fordi man har jo på en måte skapt masse forventninger da. Knut Øynes er gammel, men han gir seg aldri. Og så må jeg bare liksom følge opp det da. Never ending story. Ja, det kunne liksom bare vært deilig å bare sagt at nå gidder jeg ikke mer, men jeg har ikke lyst til det heller, men noen ganger så føler jeg meg presset til å bare fortsette og fortsette. Mm. Men det er det jeg liker. Man bruker ikke, jeg prøver å holde treningsøktene innenfor en time og et kvarter og være effektiv. Og bruke til tiden veldig effektivt. Mm. Så jeg får tid til alt annet også. Matløst og sover godt. Det er det viktigste. Mm. Aldri noe pre-workout, aldri sånn. Sove om natta, spise riktig. Trenger du ikke det. Men bruker du noen kosttilskudd i det hele tatt? Proteinpulver eller? Ja, jeg bruker jo en del produkter fra proteinfabrikken, men ikke noe pre-workout. Ja. Det er klart at det vanlige mat er best. Mm. Egg, kylling, ris, havregrøt. Og cornflakes. Ja, cornflakes. Jeg har spist den. Mindre cornflakes og mer potetgull siste året. Jeg spiser nesten en potetgullpose hver dag. Gjør du det? Ja, nesten. Det er fordi jeg skal jo spise 700 gram kyllingfilet og 300 gram ris hver dag. Og jeg må liksom ha litt potetgull ved siden av for å klare bare for å få det i meg. Så det funker veldig bra faktisk. Jeg har begynt å råde folk til folk som sliter med å gå opp i vekt og sånn. Og spise kylling og ris, men ta litt potetgull ved siden av rikelig med saus på og sånne ting. Det viktigste er at man på en måte får i seg de 700 grammene. Så nei, jeg spiser mye potetgull. Men som jeg sier, så lenge man ikke overdriver og ikke blir feit, så er det ikke noe problem. En pose om dagen er ikke det å overdrive. Altså, i utgangspunktet var meningen at det skulle være én pose i uka, men da er jeg vel oppe i fire poser i uka, tenker jeg.
men jeg tåler det, jeg tåler det. Så lenge man ikke... Klart, når man spiser potet med mye fett i, så må man i hvert fall ikke blande med sukker. Da. Du begynner å blande hvitt sukker og fett. Da kan du fort legge på det. Men jeg spiser mye mindre godteri nå enn jeg gjorde en periode. Og mindre cornflakes. For hvis jeg spiser cornflakes, da må jeg ha sukker på cornflakesen. Det synes jeg ikke det verdt det, men så... Så... Nei, potetgull årets slager. Kom igjen. Klart det. Kom igjen. 1, 2, 3, 1. Hadde på følelsen at den ene var 1 på 17 og en halv, 1 på 15. Jeg kjente litt grann. Jeg har sluttet helt med sånn. Sånn folk kjører jo curve dem sånn. Anna hver gang sånn. Eller Anna hver gang sånn. Jeg kjører alltid begge samtidig. Okay. Det blir for lange pauser. Så kjører jeg sånn. Jeg sluttet med for et par år siden. Mm. Hvis jeg skal kjøre sånn annen, så tar jeg den ene ferdig, ja, okay. Og så kanskje begge. Ja. Jeg føler at etter hvert som jeg blir eldre, så er folk mer og mer positive til den sporten og det som jeg driver med. Det er lett å slenge meg til dritt etter en 25 og kjøring som driver med bodybuilding, men klart når du blir 53 og bestefar, så hva skal de si liksom, ikke sant, hva skal de ta deg på da? Fått 5 unger og, altså, siste? Ja, et sett. Jeg hadde egentlig bestemt meg for å begynne å trene 2 ganger om dagen, fordi det er bedre å trene 2 ganger 45 minutter enn 1 halvannen time i ett, altså dele 2 muskler med pause imellom, men jeg har ikke tid til det. Men hadde jeg hatt 10, så tror jeg kanskje det er enda bedre. Man blir jo litt sånn, da vi kjører brøstet først nå, kjører skulder, blir man litt mer, er man litt mer sliten da. Mm. Så vi hadde gått hjem og spist og slappet av, tatt en middagsfil og så kommet tilbake, hadde vært bedre. Men dessverre så er jeg ikke proff. Det går ikke det, jeg husker Viggo har jo fortalt meg, han var jo trenet vel 3 ganger om dagen. 3 ganger om dagen? Ja, og sov 3-4 ganger i døgnet. Bare på trening, hjem og spise, sove på trening, hjem og sove og spise. 2 vektøkter og 1 kardioøkt da, hver dag. Åh faen. Og så spise og sove kontinuerlig utenom det. Ja. Nå var det jobben han så på en måte. Ja, ja, ja. Husk på Viggo da, som jeg kjenner veldig godt og blitt veldig glad i. Han bor i Miami. Når han var på sitt beste på 90-tallet, så var han faktisk verdens største bodybuilder. Han veide i sted med 125-130 på scenen. Og det var ingen andre som gjorde den tiden der. Sant. Han vant vel ikke noe, men han var størst da. Mm. Så han var veldig god. Mm. Men det er klart, når du kommer i den proffligaen, så er de jo veldig store. Pluss at de har perfekt symmetri. Mm. Det er klart, det er noe av kanskje de beste norske sliter med. Da. De er kanskje like store, men hvis du skal bli aller best i verden, så må du liksom... Alt må stemme da. Hvis du begynner å ta hele verdens befolkning, så er det noen supertalenter som også trener bra.
Kjør på. Kjør ned. Kom igjen. Tre. Fire. Fem. Begynner å bli sliten nå, så... Greit. Det var dagens trening. Jeg tror det er bra. Bruke resten av kvelden på å spise og... Potetgull og kylling. Ja, med litt potetgull. Slapp av.